To av vårens Paradise Hotel chicks, Sanja og Jasmin, har laget seg podcast. Det har de. Og den har de kalt for Dagen Derpå. Mm, og de ga ganske hardt ut i den, for allerede i andre episode kom Jasmin med noen ganske drøye påstander om sin tidligere flørt med Even Kvam. Se på det. Og så sender da den videoen, og da det jo en video av han og Even, og de har firkant. Det var jo kveld før, og så lå jo Even ved siden av meg, og så sånn. Jeg begynte jo bare å gråte, og det var jo liksom veldig tidlig i altså den relasjonen til meg og Even da. Jeg så på Jasmin som en venninne bare, beste venninne. Det at hun nevner i podcasten at jeg hadde firkant sammen med en kompis, det vil ikke jeg kommentere så mye om. Firkant, jo, det er mitt, det er ganske naturlig. Den slåsskampen mellom dere, hvordan var det for deg å dele det? Jeg synes det var viktig å dele det også, på den forstanden å bare legge frem at det er absolutt ikke greit å holde på sånn. Even bor jo hos meg, så han naturligvis så sover han hos meg, han også. Hun, venninnen, passer ut i senga. Og da ligger liksom Even innerst. Hun ligger i midten, så ligger jeg ved siden av der igjen. Og så Martin. Og så begynte hun å tafse han på ding-dong. Så reagerte han og sier liksom, Martin, slutt å kødde med meg. Hun lå der bort, sa liksom at hun gjorde det i søvne. Og så begynte jeg og Even å krangle. Han ble veldig verbalt stygg mot meg, og jeg reagerte med å fikte han, som ikke er bra i det hele tatt, og så gjorde han det samme tilbake. Hun slo jo meg først, og jeg prøvde å slå tilbake, men jeg bommet faktisk. Hun skadet til at jeg traff henne i ansiktet, noe som ikke stemmer. Det burde aldri ha gått så langt, og da vet man at, ok, men da er man kanskje ikke matchen, og det går så langt da, for det skal jo ikke gå så langt.